Hvordan opplevelse var det å være i studio og spille inn sangene sine? Det var veldig moro. Ja, vi gjorde det jo på hjemmebane også. Det er spilt inn i lokalene til gamle Sarensdal sitt studio. Med en Ruben Gabrielsen her fra byen da, som tok med sitt utstyr til kvinnesal. Og vi kunne gjøre det litt mens vi var og handlet litt. Og, ja, det var veldig sånn lite pretensiøst egentlig. Det var veldig behagelig å gjøre det på den måten. Det var moro å høre det ferdig. For, ja. Det blir jo veldig akledd når man er i studio. Det er da på en måte får vist hva du kan og ikke kan. Mm. Og synes deg selv om plader? Ja, jeg må si at vi er veldig godt fornøyd. Det er et statement av det som vi på en måte har jobbet for og jobbet med de siste 5 årene. Vi hadde også debutjobb på Havets Bar 23. april 2003. Jeg fant den gamle plakaten en dag og fant ut at da begynte vi. Og med hjertet i halsen og sånn som det står seg der for alle sånne prosjekter, så fikk vi jo god respons og bygd videre på det. Forsen kanskje innad i bandet, jeg har lyst til å skyde inn det. Det er jo kanskje, det er selvfølgelig musikalsk, men det er jo en, vi har klart å lykkes å holde ihop så lenge. Og det går ikke knirkefritt. Det er ingen som må komme og tro at 5 mann kan komme ihop i sånn et band og klare for det til å gå knirkefritt. Men det tror jeg kanskje jeg vil dra frem som en styrke, at vi innad er klart å holde sammen. Og slåss dere litt gjennom de knikene som var, og så kommer du styrke over den andre enden. Så blir det bra. Hardcore troubadours. Ja. Fortell litt om hvorfor det heter det. Ja, det, Hardcore troubadour, det er jo en titellåt av Steve Earle, en amerikaner, stor singer-songwriter, som vi nok må si at vi er fan av hele gjengen. Og når vi spiller live, så har vi med mye av Steve Earle sin musikk. Vi kan jo høre mer musikk på radio, vi. Vi har snakket litt sammen, og så ble vel dere enige om at vi burde høre Rust? Ja, det var en sang av meg og André Nedland. Det var en melodi han hadde skrevet som manglet tekst, og så plutselig så datter inn i tekst en kveld som passer, så tror det fungerer greit nok. Talion needs for new sensations. Open your mind for new inventions. You may need to burn some bridges. You may have to jump some fences. Oh, sure, nothing gets better with rust. That's one thing that you can trust. Nothing gets better with rust. What's not worth having gathers dust. It's worthless than broken trust. Nothing gets better with rust. Searching for the right comes. It's not one, it is the other. Tables are turned and frost is over. It's time for spring and a new summer. Oh, be sure, nothing gets better. Nothing gets better with rust. What's not worth having gathers dust. It's worthless than broken trust. Nothing gets better with rust. Let's make ashes. Even though it could be a disaster. Lot of remorse on written pages.
lots to write on new paper. It's not worth having adder's dust. It's worth less than broken trust. Nothing gets better with rust. Nothing gets better with rust. That's one thing that you can trust. Nothing gets better with rust. What's not worth having? It's worth less than broken trust. Nothing gets better with rust. Det var altså platedebutanter fra Jylland og Kvinesdal. Hardcore Troubadours kaller de seg. Og her hørte vi Rust fra plata deres.